Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Kaffepartner, lokal og smakfull. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Velkommen til Indre Bane. Vi har fått storfint besøk her i studio. Kristian Stenerud og Erling Ytterland skal være med å oppsummere Sunnmørslaga. Kristian, det å skal ha så mange meninger om Ålesund, kan jeg si det? Nei, jeg tenker det er ganske enkelt, for jeg jobber med dette her nesten hver eneste dag, og for å ha meninger om noe, så må du nesten ha forutsetninger for å mene noe om det, og det føler jeg at jeg har, og det skjer jo mye i AFK stort sett hele tiden, så da er det egentlig en grei jobb å ha. Er det folk som kommer bort og er sint på deg på gata? Ikke så mange som er sinte, mange som kommer bort og sier at jeg er enig, og så er ikke sikkert jeg tør å si at jeg er uenig, det kan jo være det. Så kommer det noen sure telefoner innimellom, kanskje noen sinte foreldre eller slektinger til noen spillere jeg har skrevet for mye om, eller det kan være noen som mener at jeg er en idiot, og det kan godt være at det er av og til. Erling, mest skårende i Ålesund gjennom tiderne. Du har fått med en del sunnmørsfotball i år. Ja da, jeg har vært rundt på ulike arena, så det har vært både kjekt og ikke kjekt, men stort sett positivt har det vært. Ja, er det positivt til at Sunnmørsposten ruller inn med streaming på lokale arenaer? Ja, da, det er ikke noe å tvile på. Vi får veldig mye tilbakemeldinger på at de får se sine lag i kamper på smp.no, så veldig mange er positive, så det tror jeg den kommer til å fortsatt være fremover, for det blir masse kamper å se på smp.no. Halla, halla. Vi skal konsentrere oss litt om Ålesund-sesongen 2021. Kristian, før sesongen, grepet Ålesund tok i forhold til å hente inn spillere, hva tenker du? Nei, jeg tenker at det måtte skje. Etter den sesongen som hadde vært, så var det utrolig mye misnøye. Jeg skrev en sak rett etter serieavslutningen der misnøyen ble en del oppsummert, og klart, der vil alltid være misnøye spillerstall, for det er mange som ikke får spille nødvendigvis, men denne gangen så var det ekstremt mye, og så var det mange som hadde utgående kontrakt, som var helt greit for sånn, og så ble det kanskje enda mer utskiftning enn det du kanskje så for deg i begynnelsen, men sånn sett ettertid så var det nok et riktig grep å få gjøre en del endringer der, og så ble det hentet inn spillere som var kallet trygge signeringer, som har levert på dette nivået der, som nylig har vært på nivået, og som du visste litt hva du fikk ut av. Men så er det litt som hvis ikke jeg skal komme tilbake til, at det er spillere som er bra i første divisjon, men kanskje ikke så veldig høyere enn det da. Er det noen som har imponert deg i den nye signeringen? Vi hadde jo en svenske som kom inn som kaptein, Ødemarksbakken kom inn, Segberg og så videre. Altså, hvis vi tar ut fra deg som jeg hadde forutsetning for å vite noe på forhånd, så tenkte jeg at Segberg, jeg har fulgt litt med start i og med at jeg har bodd der nede før, og jeg synes at han var en helt grei spiller, men jeg følte at han hadde stagnert, han hadde noe veldig spennende, og så tenkte jeg også at ok, kanskje han trenger et miljøskifte, sørlendingen er jo veldig glad i å bare være der de er, og så stopper jeg litt opp, men han kom opp hit, og jeg synes etter at OFK la om til å ha en toer på midten der, så han fikk seg en makker der defensivt, så synes jeg at han har tatt veldig store steg, og jeg er veldig spent på hva han kan tilby til neste år. Og så tenker jeg, David Fellmann, der fikk jeg høre litt hva typen han er, jeg så noen klipp av han, og hørte litt hva trenere i Sverige sa, og det, jeg føler det har stemt ganske bra med det inntrykket som de skapte utenom i begynnelsen, men vi må huske litt på at han fikk ikke oppkjøring, han ble kastet litt inn i det, måtte sitte på grensen omtrent og skrape for å komme inn der. Men jeg synes han har vokst veldig, og så sier han selv at Obos-fotballen er helt, han er aldri, altså jo, han har spilt i Kina på nivå 2, og det var helt kokos, men dette her var ikke langt unna å være like gale da. Så han tror selv at Eliteserien skal passe bedre, og det kan gå til. Keeperen, Erling, hva har du tenkt om den signeringen? Nei, jeg synes i mitt hode så er det kanskje han som har vært sammen med Bolka Nordli den mest stabile, beste spilleren gjennom ditt år. Så det har vært en veldig god signering for OFK. Mm. Offensive spillere, du som er en målskårer, Hittermann.
Nei, altså, jeg vet ikke hvor jeg legger skjul på. Haugen har gjort en god jobb. 21 mål, det en sterk prestasjon. Og skeptisk i startfasen, men jeg synes han har kommet mye utover sesongen og har vært veldig avgjørende for opprykket. I tillegg så har kanskje Castro vært den som har skuffet med mest, som i utgangspunktet hadde store forventninger til denne sesongen. Hadde vel en ikke all for god sesong i fjor, men året før var han veldig god. Men har stått på stedet hvil. Bolka Nordli vet vi hva vi får, ikke sant? Det målpoeng, så han sammen med Haugen er dem som jeg mener har stått for det mest offensivt. Mm. Ålesund, det var et klart mål at de skulle opp igjen. 16 seire, 10 uavgjorte, 4 tap, 68-43 målforskjell. Hva sier det ene? Sier det deg, Kristian? Nei, når du leser på de tallene, så sier det meg for det første at det er alt for mange uavgjorte kamper. 10 av 30, en tredjedel av kampene uavgjort, det synes jeg ikke er bra. Og så er det helt åpenbart at antall innsluppne mål, det holder jo på ingen måte da. Og så vet vi jo at det var 85 baklengs året før på, selvfølgelig på et høyere nivå. Og så forventet vi at det skulle snøres mer igjen til den sesongen her, og det er Lars-Arne Nilsen og trenerteamet ikke klart. Og det synes jeg er litt skummelt, og så kan det kanskje kunne det kanskje ha brukt Feldman som unnskyldning, at han kom inn så sent. Jo, men det fungerte jo bra i den perioden der, men så er det sånn siste tredjedel av sesongen omtrent, kanskje litt mindre, så har det rent inn med mål, og jeg er veldig spent på hvordan jeg skal løse det nå videre, for klart, offensivt det skårer greit med mål også, der synes de at det er et eller annet, men det blir litt sånn at vi glemmer litt av det defensive, fordi at det ble skåret så mye mål, fordi det ble et opprykk, men nå i ettertid så må vi reflektere over at, og det er litt sånn som Lars-Arne Nilsen også sa, at vi rykker opp fordi vi er gode offensivt og skåret mye mål. Ja, det skulle jo hente inn en lederskikkelse der bak, Erling. Kaptein hentet inn en Kvint Jansen fra Mjøndalen. Hva du synes om den bakre fire pluss keeper? Du sier jo keeperen var en god signering. Jo da, det jeg synes det blir kanskje litt feil sånn som du legger frem, for det handler ikke bare om forsvarsfirene, det handler om lag i forsvaret, så jeg tror det ligger veldig mye der. Det som var litt artig i forkant av sesongen, så skulle OFK spille som Bodø/Glimt, ikke sant, med et høyt gjenvinningspress og champagnefotball offensivt. Det så vi veldig lite av i startfasen av sesongen. Og veldig mye av disse poengtappene kom tidlig. Da. Men så må ikke vi glemme at de hadde vel en rekke på 26-27 kamper, inklusiv kuppkampene, uten tap. Så imponerende avslutning av sesongen. Men når det gjelder spørsmålet til defensivt, så handler det mest om hele laget. Og han fikk vel ikke helt tak av Nilsen i det i startfasen, men jeg synes han har fått bedre tak i det etter hvert. Og så er det sånn at et godt angrepsspill gir et godt forsvarsspill, ikke sant? Og angrepsspillet ble bedre og bedre etter hvert. Og så det var kanskje litt mer underholdning på Color Line utover året enn det var tidlig året. Strukturen i laget etter kvart, var det det som var nøkkel med den omleggingen i forhold til 4-3-3-konstellasjonen kontra 4-2-3-1? Altså, det er ikke tvil om at Lars-Arne, han ønsker å spille 4-3-3, det tror jeg vi mest sannsynlig se nå i vinter også, at det er der han ønsker at det laget her skal komme. Men så må du på et tidspunkt, og det er jo for så vidt bra da, at en trener ser at her må vi gjøre en justering, fordi balansen i laget var ikke bra. Du ble overkjørt på midten der, hvis du ser på det som startet, så er det utrolig mange offensive fiber, men det er defensive fiber, det savner vi litt. Og så synes jeg også at jeg skrutte litt av Segberg i stedet, men hvis du ser liksom på Nenas også, han også kom inn på et tidspunkt, og så plutselig så knakk han også litt den koden. Jeg synes han var veldig god. Han var ikke skadet, holdt det jevnt gående på trening.
så fann jeg litt den her nå, mixen han og jeg bare sammen, som fungerte egentlig ganske bra da. Og så fikk vi jo også barmen inn I denne her nå mixen, som gjorde at du hadde litt mer å spille på, kan ha en litt annen type, både I den defensive rollen, men også flytte han litt lenger opp på midten der. Men jeg ikke tvil om at det, etter hvert, som jeg sa I sted da, så bestemte de seg for at, ok, dette her, dette rekker ikke vi å fikse nå. På det tidspunktet, de 7-8 siste kampene, vi rekker ikke å fikse dette defensive, vi må jo bare dyrke det offensive, for det funker I alle fall, og så får vi satse på at vi skårer flere mål enn det vi gjør. Men der en betydelig jobb å gjøre der nå I vinter, og jeg forventer at vi også ser det på treningsfeltet, at det blir prioritert. Jeg tenker offensivt, Erling, så, var det mange matchvinnere før Ålesund, Haugen, Udmark Maken, Bolkan Nordli. Var relasjonen der offensivt, tenker du? Ja, etter hvert så synes jeg det ble det. Du kan også ta med Barmen. Han var jo en matchvinner han nå, og hadde vært matchvinner et par kamper, hvis jeg husker rett. Men I startfasen så synes jeg ikke rytma I angrepsspillet satt. Men jeg synes, som han inne på min gode venn ved siden av meg, at utover etter hvert I sesongen så ble rytma bedre I laget, og det handler som han Stenrud sier I forhold til endring av formasjon ikke minst at barmen med sin rutine kommer inn, skaffer seg respekt tidlig I gruppa, og ikke minst med motstanderen han kommer inn, så gjør det noe med hele laget, altså den får mer og mer selvtillit, da stemmer det. Og det ser du også på Haugen blant annet som ja, kunne levere. Ja, Haugen får jo litt sånn kritikk I starten og kanskje under året, og han gestikulerer vel litt I publikum og føler litt et eller annet når han skårer mål på stadion. Ja, for hvis vi husker på helt fra starten av, da, hva var planen egentlig da? Jo, da hadde jeg funnet ut at I løpet av vinteren at ok, hvordan skal vi bruke Castro? For det var et problem. Hvordan skal vi få han til å fungere I formasjonen vår? Når du skal spille 4-3-3, jo, da må vi bruke han som falsk nier. Det var utgangspunktet som AFK startet med, og Haugen skulle være ute på venstre kanten, og så skulle da Ødemarksbakken på andre, og skulle skjere inn bak der og kaste, og skulle dra med seg midtstopper ned. Det var planen. Mm. Og så, igjen da, så skjønner jeg at, ok, dette funker ikke, og så blir det lagt om. Men tilbake til det med Haugen da, ja, men han litt den typen som trenger den fyringen for å holde det, bra her oppe I høyden. Han må ha noen som hater seg, han må ha noen som sier noe om han, som mener noe om han, som gjør at han får den ekstra energien og det ekstra tenningsnivået. Og så kan vi si at en ting som jeg synes han blitt bedre på, det at han blitt litt mer moden I skallen. For vi så det I Eliteserien, hvor mange spente ikke han ned bakfra og fikk gule kort og rødt kort. Altså han gjorde mye dumt da, I frustrasjon. Nå I vinter så klarte han å legge det vekk I stedet for da skulle drepe forsvarsspilleren som hadde taklet han eller gjort noe med han. Så tenkte han, ok, neste gang skal jeg få ta han. Og det tenker jeg jo litt nøkkelen her, at han lykkes til slutt. Erling, fikk du noe håning fra tribuna? Fyrte det deg ekstra for Kromyra? Helt korrekt det han senere du sier. Altså, litt akkurat det samme som med Haugen. Når du fikk dine fingrene eller tilropa, så våkner du. Og det gjør noe med egentlig alle fotballspillere på alle nivåer. Det at han Haugen får en like bak seg, gir det noe med rommet Hasseling som frontspiller? Ja, altså, jeg mener jo, jeg håper å si, nå har jeg ikke sett alle kampene, så, men de kampene som jeg har studert og sett, også, så er det uten tvil fortsatt til Haugen, det bakrom, enkelt og greit. Han lager utrolig mye uro I en forsvarsfire, vanskelig mann å forholde seg til. Så det uten tvil der jeg mener han best. Jeg var helt klokkeklart på at han best I tospann med en annen type spiss. Da. Og blir det en mellomromsspiss, så det blir jo kanskje, vi kan si det to da, men hvis jeg sier 4-4-2, så tenker jeg der Haugen sier forskjell. Men han en midtspiss I 4-3-3? Den var jeg usikker på, ikke sant? Når de startet I 4-3-3, da var jeg usikker. Enkelte kamper var han veldig oppe på siden, og der føler jeg ikke han kommer til sin rett. Så jeg mener han en spiss I måten de spiller på nå, så tror jeg det handler om hvem han spiller med, hvem mellomromsspissen. Men
I mine øyne så tenker 4-4-2, perfekt Haugen. Men han har klart seg meget bra. Det jo ikke tvil i at Ålesund gradde sitt store mål, og det må vi honorere og skryte av. Samtidig så går Lars-Arne Nilsen og klubben ut før sesongen, og så plukker ut en del unge spillere der skal satse på Kristian. Ja, klart det. Du føler deg kanskje litt sånn presset å gjøre det også, for å vise at ja, nå skal vi gjøre noe annerledes her. Også i løpet av vinteren da, så blir det sånn at det flere unge gutter som får trene med A-lag enn det som egentlig var planen, litt fordi at det restriksjoner, vi vet ikke helt hvordan verden blir fremover, og så ser vi jo at det blir en effekt ut av det da. Hvis vi tar Nikolaj Hopland da, altså planen var at han skulle komme inn og være der en vek eller to, bare for å fylle litt rom for det var litt fravær på A-lag, noen som var syke eller skade eller hva det var. Og så plutselig så bare, oi, han her må vi jo bruke. Og så får vi en situasjon der han kanskje skal bli brukt i seriestarten, og så blir han brukt de fire første kampene. Og så ser vi jo at dette her jo en god spiller. Og så tenker vi jo da, ok, men da må vi fortsette å bruke han, så du henter en Fellmann som kommer, og du kan jo ikke benke en sånn type, og Jansen har vært ok. Og så blir det en situasjon der han ikke startet så mange kamper, som jeg hadde håpet han skulle, fordi jeg tenkte, her jo et råemne, han her må jo dyrkes. Det jo nummer en. Nummer to, Isak Dybvik med at han ble plukket ut i fjor høst, som en av spillerne som Lars-Arne Nilsen skulle satse på fremover. Spilte de kamper fra start i Elitserien, hadde ikke nivå inne, som resten av laget. Og jeg tenkte at han er nå vel i elveren i år. Og så ser vi at han ikke får veldig mange sjanser fra start. Han har vært litt skadet, han har ikke vært på det nivået på trening som jeg hadde forventet at en sånn type spiller skulle være. Så jeg kan delvis forstå det, men samtidig, du må bare hive deg ut på av og til og la deg få starte flere kamper. Ikke la deg starte en kamp her, og så går det en måned til neste, så går det to måneder til neste der igjen. De må få lov å prøve, de må få lov til å feile, men så har det blitt tatt et valg da etter hvert om at nei, vi måtte ta den sjansen til dette opprykket, fordi vi så at de som ligger an til å rykke ned, de er så sterke at hvis vi skal konkurrere med de også i første divisjon neste år, i tillegg til flere klubber som vil satse i 2022, så kan det bli tøft, så vi måtte bare ta den, sant? Men den unnskyldningen er veldig lett å ta da. Og så er det noen andre også som har vært med i miksen, sant? Vi har hatt Oskar Svornedal som kom inn og har lagt kontrakt. Parfait som ble solgt. Parfait ble solgt, Kristoffer Ødven. Men disse her har slitt litt med skade, kanskje som en konsekvens av at du kommer inn i et treningsregime som du ikke er helt vant til, trener kjempemye, har vinter og alt etter det, kanskje. Det kan være tilfeldigheter også. Men totalen da, blir for meg for dårlig. Det for lite spilletid på de unge lokale spillerne. Så har vi Mamma Dodi av også fra Senegal som inne i den miksen der. Spilt for lite, fått for få sjanser. Hva du tenker, Ytterland, er det viktig med lokale spillere på CLS, eller er det rett og slett ikke god nok? På det siste du sa da, så det jo veldig sjelden en ung gutt er god nok. Men det jo klart at hvis han blir god nok, så må du kaste han til Ullevane, som han godeste Stenrud sier. Altså, det er veldig, alltid vært opptatt av å få frem unge lokale spillere, og mye av grunnen til det er at jeg selv fikk debutere tidlig på et høyt nivå. To ting som jeg er opptatt av i forhold til at OFK må bruke unge spillere, det er kanskje det viktigste, nummer en, at skal klubben bli bærekraftig, så er du helt avhengig av å gi unge gutter sjansen. Altså, det er der økonomien kan ligge for en liten klubb som OFK. Ha fokus på unge gutter, gjør avtaler med dem, du skal til en større klubb om x antall år. Og da må du tørre å bruke dem, og da er det helt klokkeklart. Da sitter det en ledelse på toppen. Ditt er type klubb OFK er. Vi skal bruke unge spillere. Det må formidles til dem som trener. Ja, for at hvis du får fram de unge, så ligger det fort 10, 15, 20 millioner i potten her for hver enkelt spiller. Ja, altså, litt tilbake til det du sa helt til slutten i det spørsmålet, er de gode nok da? Og jeg skal ikke sitte her og si at alle unge guttene som var i avstand til OFK fortjente å starte 10 kamper hver. Det er ikke det snakker om. Det snakker om å gi deg sjansen her og der, gjerne flere kamper for deg som er klar for det. Men det som man ytter seg inne på her, da, det er et valg som klubben
må og har tatt. Det står i sportsplanen at i år skal 20% av spiltiden gå til spillere som er lokale eller klubbutviklede spillere. Og det har ikke skjedd. Og det tenker jeg, det er bekymringsverdig. For hva er det som tyder på at det skal bli så mye bedre til neste år? Jeg hører, altså nå har jo Lars-Arne sagt i Sunnmørsposten at det er spillere her som skal satses på i vinter, sant? Det er Hopland, det er Mete, det er Mamadou Diaw, de tre er trukket fram. Og da er det ikke sånn at det bare er Lars-Arne sin feil hvis ikke de starter første serierunde. De må jo jammen plukke opp den handsken selv. Mm. Og spesielt sånn som Isak da, som sikkert er drita og misfornøyd med det han har fått spille i år. Men begynn med å se på deg selv da. Har du vært god nok? Har du vært seriøs nok? Mm. Jeg skal ikke si at han ikke har vært det, men de spørsmålene må reflektere litt selv også. Det er ikke bare treneren eller klubben sin feil. Spillerne må også ønske. Samme med Hopland. Han er bare 17 år, men her oppe så må han tenke toppidrett. Han må ikke tenke sosiale aktiviteter eller hva som skal skje fremover med gutter og kompisene og sånn. Han må tenke, jeg skal bli toppspiller, og da må jeg offre en del ting. Og den må vi også ikke glemme opp i denne miksen her, altså. Og nummer to, Karl Oskar, for jeg sa jo to viktige ting. Nummer to er ovenfor byen, publikum. Mm. Altså det er en underholdningsbransje, og da mener jeg at det er utrolig viktig i størrelse som OFK er på klubb, så skal det alltid være lokale spillere i elven, i troppa, og derfor bruk lokale spillere Lars Arne Nilsen. Gir han et lite gult kort. Jeg synes han har gjort en god sesong for AFK, fått dem opp i eliteserien, men han får gul kort etter siste seriekampen. Og startet med to unge gutter, perfekt, men så tok han dem av, så de to første. Det likte ikke. Og så må jo de ta et valg på overgangsmarkedet også da. Det er sant, du har en Hopland, og så bør du kanskje hente to midtstoppere. Men skal du da hente to midtstoppere som er så gode at de kan ta plassen hans sin? Selvfølgelig skal du ikke det. Så der er jeg veldig spent på hva det gjør. Og hva sammen med han Isak Mete ut på kanten der? Skal du hente to kantspillere? Jeg sier ikke at jeg skal det, men skal jeg gjøre det? Skal du hente noen som er bedre enn han, og som er 27, 26, kanskje 28 år, som mest sannsynlig ikke blir så veldig mye bedre enn det det er nå, kontra han Isak som kan bli veldig mye bedre enn han er nå? For jeg er veldig redd for at han får lite spill til neste år, gidder ikke mer, går til en annen klubb, og så blir det pangsuksess. Sondre Fett. For eksempel. Helt til slutt, merkevare OFK etter sesongen ittis. Ut blant folket. Du som treffer mye folk, snakker med mye folk. Hva kjenner du? Er den vært det bedre? Vi hadde 8700 mot Ulensaker. Er folk på vei tilbake igjen på stadion? Ja, jeg er litt usikker på. Altså, her er jo enkeltkamper du snakker om, vel to kamper har vært bra med folk, HamKam og den kampen du refererer til, men jeg er litt usikker på om vi er tilbake igjen. Det blir jo selvfølgelig noe annet i Eliteserien. Jeg tror det handler om, altså man må ikke glemme det at det OFK var store favoritter til å rykke opp, og det og folk er forventet opprykk. Altså, det hadde vært en krise i folket hvis ikke OFK hadde klart det, med det budsjettet de har. Men vi må bygge sakte, men sikkert. Og så tror jeg det meste handler om, kanskje det viktigste, det er å finne rette spillerne til 2022-sesongen. Og neste år skal vi komme tilbake igjen i neste program. Takk for oss i Indre Bane.